Og der er vi i gang, og det er Niklas Halvorsen og Tobias Olavsen i helt for en god start. Tobias Stapp på den tredje. Så er det vel Sebastian Ekeberg på den fjerde. Så byttes det litt om på plassene, men i føringen Tobias Olavsen setter fullt av Niklas Halvorsen. Så er det Tobias Stapp. Og så kommer også Philip Lindstrøm opp på den fjerde, men så har Angelica Karlsson jaget sin rygg. Og det er ikke noe enkel match det, så får vi se. Men i føringen av Tobias Olavsen går inn og tar den av hitseieren foran Niklas Halvorsen og Tobias Stapp på den tredje.